Du har hatt ME i flere år. Kan du fortelle litt om den sykdommen? Ja, jeg begynte å bli syk sånn i 13-årsalderen. Med veldig mye infeksjoner, type kystesyke, lungebetennelser, halsbetennelser, som veldig sånn på løpende bånd. Samtidig som jeg var veldig aktiv og jeg trente mye. Så etter hvert sånn gradvis så kom jeg meg aldri helt fra noe av det. Jeg bare fortsatte å bli verre. Så da jeg var 15 i 10. klasse, så fikk jeg diagnosen ME. Som har utviklet seg gradvis da, opp, ut gjennom årene. Så jeg tok videregående på 6 år. Og etter nå så, så har jeg egentlig mer enn nok med å bare ta meg av mine egne daglige sånn primære behov. Da. Jeg er ikke i stand til å jobbe eller gå på skole. Så kroppen er veldig utmattet. Sånn, tenk deg at du har influensa hele tiden, uten snørr og feber. Men ja, så det er mye utmattelse og smerter i kroppen. Det går utover konsentrasjonsevne og søvn og masse forskjellig annet. Mm. Du er nå 24 år. Hvordan har det vært for deg å ha ME i alle disse årene? Ja, det er jo en kritisk alder da. Og tenåret, gjennom hele tenåret, og å være så begrenset. Og det er klart at det former deg veldig som person da, i denne alderen. Og jeg tror nok at jeg ble nødt til å bli litt fort voksen på enkelte områder. Hvordan man ser på livet og fremtiden og muligheter da, når du merker at de blir tatt ifra deg på en måte. Og leve i det at fremtiden de er helt sikkert veldig usikker. Og klart at som kristen så er det har vært gjennom Gud, og jeg har vært gjennom en del prosesser. Mitt forhold til det å tro på en Gud som er kjærlig og som elsker meg og ønsker at jeg skal ha det bra, samtidig som en som er allmektig og som har makt til å helbrede sånn da. Jeg klarte at det er litt sånn tricky å komme fram til da. En syn på, men det er utrolig hvor mange velsignelser man ser opp igjennom. Når man blir jo nødt til å stole på Gud på en helt annen måte. Selv om jeg alltid har et håp om at han kommer til å helbrede meg i kroppen fysisk, så opplever jeg at han helbreder hjertet mitt jevnlig. Og det er stort. Hvordan har det å ha ME påvirket hva du tenker om identitet? Det har det gjort i aller høyeste grad. I en alder hvor vi skal finne ut hvem vi er og definere oss selv som personer i tenårene, så er det å oppleve at alle de tingene som jeg, Sigrid, det her er meg, det her er jeg god på, det her kan jeg bidra med til fellesskapet, blir på en måte strippet vekk en etter en. Så, og det å stå igjen da, liksom på bar bakke, det tvang meg jo til å ta på alvor det Bibelen sier om at det er Gud som har gitt oss verdi. Både da han skapte oss, og da han kjøpte oss tilbake med Jesus. At det, jeg har på en måte ikke hatt noe annet alternativ enn å basere min identitet og mitt liv, og hva jeg er verdt på det.
og jeg tror at ja, selv om det tøft i en ung alder, så det kanskje også en fordel å ha kommet frem til det som ung. Jeg tror det mange som må ta de prosessene senere i livet. I sommer så hadde du seminar om identitet på generalforsamlingen til NLM. Kan du si litt om hva seminaret handler om? Det går mye på relasjoner, hvis du kan ha det i ett ord. Relasjonen til oss selv, relasjonen til Gud og relasjonen til våre medmennesker. Og hvordan disse her påvirker hverandre. Da. Og hvordan vi ser på oss selv og hvilke verdi vi gir oss selv. Hvordan det påvirker både vårt gudsforhold og hvordan vi behandler andre mennesker. Og hvordan det påvirker hvilke valg vi tar i livet. Da. Du er veldig opptatt av å være bevisst på hva man blir påvirket av. Mm. Hvorfor det? Både av egne erfaringer, men også med å jobbe, hatt mye med ungdommer å gjøre de senere årene. Å se unge jenter og se unge mennesker. Og hvor mye samfunnet ønsker å definere oss. Og hva vi er verdt og hva vi er. Se hvordan det påvirker hvilke valg man tar i livet. Hvordan man tillater at andre behandler en. Og det er så mye som springer ut ifra hvordan man har definert sin identitet og hva man har vært. Da. Hva konsekvenser får det å tenke om seg selv for resten av livet eller videre i livet? Hva vi tror at vi fortjener, hva vi tror vi har vært. Det har så store ringvirkninger i livet. Det har så bare innad i menigheter og innad i vennegjenger og i relasjoner til medmennesker, i relasjoner til hverandre. Altså det er så mye usikkerhet også, som kommer av et dårlig selvbilde, av at man ikke helt er trygg på sin egen identitet. Hvordan vi behandler hverandre, da. Og spesielt jenter er jo utrolig flinke til å baksnakke, for eksempel. Og det ser man både i kristne sammenhenger, og som i på skolen eller i vennegjengen også. Så. Hvordan man ser på seg selv og kan stå i veien for å ha en relasjon til Gud, da. Hvis man ikke tror at man er verdt å elske, hvis man ikke tror man er verdt å frelse, så gjør det store utslag i det å ta imot Guds kjærlighet og Guds nåde. Hva faresignal ser du blant jenter i kristne miljø når det gjelder hva de bygger identiteten sin på? Og det er ganske mange forskjellige ting. Og det er grøfter på hver side av veien på så mangt. Både det her med, som jeg snakket om før, i forhold til baktalelse og det at vi er flinke til å at vi burde vært flinkere til å bygge hverandre opp, men på grunn av våre usikkerheter så bryter vi kanskje hele hverandre ned for å føle oss bedre selv. Hva det gjør med fellesskapet og det med at vi er søstre og brødre. Da. Samtidig også som
jeg ser mye av det her, hva skal jeg si, flink kristen pike-syndromet. Og med det at folk som er engasjert i menighet, så er vi som mennesker også naturlig ambisiøse, tror jeg. Og vi ønsker å bli sett, og vi ønsker å bli anerkjent og, for hvem vi er og det vi gjør. Og i en menighetssammenheng, hvor det er mye ønske om et hjerte som ønsker å tjene, og en idealisme, så tror jeg også det kan bli av og til grøta litt i sammen med et ønske om å få bekreftelse. Og det å bli anerkjent for det man gjør. Og litt sånn status og den sosiale stigen tror jeg også er til stede i menigheter. Jeg ser jo mye av det at folk tar på seg veldig mye og sliter seg ut på ting. Så det er et faresignal, og det tror både det å være bevisst på at man ikke skal slite seg ut for Guds rike på en gang, og det å være litt realistisk med hva er motivasjonen bak at jeg gjør det her. Er det for å få anerkjennelse av mine medmennesker, for at det får meg til å føle meg bedre og gir meg god selvfølelse? Eller er det av et oppriktig hjerte for å tjene Gud? Og jeg tror det er begge deler, og så er det en utfordring det å være bevisst, da. Hva råd vil du gi til de som føler at de alltid bør si ja til ting de blir spurt om? Jeg tror det at å ta seg litt tid til å stoppe opp og stille seg de spørsmålene, hvorfor gjør jeg det her? Er det for at jeg føler jeg må gjøre meg fortjent til å være Guds barn, for eksempel? Er veldig det her med gjerninger i forhold til Gud og Guds rike. Og det med det menneskelige aspektet med anerkjennelse, det å bli sett og få bekreftelse på det man gjør. Samtidig som tror jeg mange som har en veldig stor samvittighet, da, som syns det er vanskelig å si nei. Og da er det utrolig viktig å minne seg selv på det med at for Gud så er vi først og fremst hans barn. Og det er det som er viktig, det er det som han ønsker at vi skal være først og fremst. Og minne oss på det her med hva som gir oss verdien, da. Det er ikke det vi gjør, men den Gud har sagt at vi er. Hvordan er det mulig å få et godt og sant selvbilde? Ja. Jeg tror det å få ha et godt og sant selvbilde er nok en utfordring og en kamp man har hele livet. Men jeg tror at det er mye man kan gjøre selv for å ha et godt og sunt fundament i hva man bygger identiteten sin på. Og bruke tid på det og bli kjent med hva Gud sier om hvem vi er, og at det skal få være fundamentet for identiteten vår og selvbildet. Det er noe vi må minne oss på konstant. Så tror jeg også at selv om det er utrolig mange ting som ytre faktorer som påvirker oss, så kan vi ta oss litt i skinnet, altså.
og være litt aktive. Vi trenger ikke å bli kjørt over med en bulldoser av det samfunnet sier at vi skal være. Være kritisk. Og være litt sånn sitt eget, hva skal jeg si, selvbildepoliti. og ha en bevisst holdning til til det man fyller livet sitt med. Og være reflektert. Og til og med når man går inn i en menighet, altså, og kjenner på det der trøkket med at man sammenligner seg med sine medmennesker. Så har jeg sagt at det er mange ganger som jeg bare rett og slett stopper opp og tar 10 sekunder inn i hodet mitt hvor jeg ber, kjære Gud, nå må du hjelpe meg til å ta vekk de tingene som prøver å ta overhånd og fortelle meg hvem jeg er. Og jeg ber om at du må være den som bestemmer hvem jeg er og hva jeg er verdt.